Det er med, ja. Hvor gammel er du nå, da? Like gammel som du er. Like ung som du. Nei, du er nå minst et halvt år eldre. Yngre, mener jeg. Yngre, ja. Ja, men det viste seg det. Og madama har ikke blitt noe mindre, ser jeg. Steike! Må ikke være stygg i munnen nå. Og ungene, det er fløge. Det er fløge, ja. Nei, jeg bor hjemme, da. Men det er noe viktig å ikke drive og bytte, da. Nei, det er eneste mann at vi flytter hjem igjen, så han blir på toppen. Det er eneste mann, han blir på hybel med målet. Så han...